Naturmangfoldloven ble vedtatt i 2009, men kapittel om fremmede organismer har enda ikke trådd i kraft. Det er nå på høy tid å få på plass regelverket. Så derfor fremmer regjeringen nå forslag til enkelte endringer i naturmangfoldloven. Og formålet med forslaget er å forenkle praktiseringen av loven, samtidig som lovens formål ikke svekkes. Hovedhensikten er å få på plass et regelverk som kan beskytte norsk natur mot fremmede skadelige arter, en av de største truslene mot naturmangfoldet. Signalkreps, vasspest og kjempebjørnekjeks er eksempler på arter som har klart å etablere seg i Norge og gir betydelige negative effekter på naturmangfoldet. I EU regnes fremmede skadelige arter som den nest største trusselen mot biologisk mangfold, og de årlige kostnadene for samfunnet er beregnet til minst 12 milliarder euro. EU har nå foreslått et regelverk om fremmede arter, så det forteller litt om at de tar dette på alvor. Jeg er glad for at komiteens flertall i sin innstilling støtter regjeringens forslag til lovendringer. Jeg har også merket meg at komiteens flertall ber regjeringen sørge for at de tilhørende forskriftene vedtas innen 1.1.2015. Jeg vil gjøre mitt beste for at dette skjer. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er representanten Geir Pollestad. Pollestad, vær så god. President, det er jo all grunn til å glede seg over det meste i denne saken. Men det er jo sånn at denne type saken noen ganger kan gi absurde utslag når de skal konkretiseres. I lovens paragraf 31 gis det føringer for hva som kan gjøres uten særskilt tillatelse. Og jeg vil da bare be statsråden bekrefte eller avkrefte at det ikke vil bli innført søknadsplikt for planting av buskfuru, svensk asal og syrin i parkanlegg. Statsråd Sundtoft. President, jeg vil bekrefte at det ikke vil bli forbud mot det i private hager, så jeg må komme tilbake til og se når det gjelder parkanlegg. Da er neste replikant representanten Heikki Holmås. Holmås, vær så god. President, regjeringspartiene stemmer i dag ned det som er forslaget fra oss, Miljøpartiet De Grønne og Venstre, om å innføre strengere restriksjoner på utplanting av norske treslag som ikke er stedbundne. Og da vil jeg gjerne spørre miljøvernministeren, når regjeringspartiene gjør det, hva andre grep enn en sånn type forbud som vi ville hatt? Hva andre grep er det regjeringen vil gjøre, og klima- og miljøministeren vil gjøre, for å redusere faren og truslene ved at gransorter som ikke, og andre tresorter som ikke hører hjemme på stedet, utfordrer det biologiske mangfoldet, og truer det biologiske mangfoldet der? Statsråd Sundtoft. President, det er jo da etter loven i dag ikke krav om tillatelse for utsetting av norske treslag, så det forslaget som er kommet er jo innebærer i realiteten en omkamp av det som ble vedtatt med naturmangfoldloven i 2009. Og det ville hatt ganske store konsekvenser og ikke minst berørt bruken av norsk gran. Det er bare behov for å understreke at lovforslaget ikke innebærer noen endringer når det gjelder utsettingen av sitkakran, som har vært en stor utfordring, og som i dag krever tillatelse etter egen forskrift om utenlandske treslag. Så loven blir som den blir på det området. Da må vi passe på at det ikke blir treslag her som er til hinder for den utviklingen som vi har. Holmås til en ny replikk. President, jeg oppfatter at statsråden både i sitt brev og i svaret her nå erkjenner eller anerkjenner at det kan være en utfordring med utplanting av norske treslag på områder der de ikke hører hjemme,
for det biologiske mangfoldet. Og da bare gjentar jeg spørsmålet, for det statsråden startet på var å si at det blir ikke noen innstramming. Nei, det merker vi. Men spørsmålet er, hvis hun anerkjenner, sånn som hun gjør, at dette kan være et problem for det biologiske mangfoldet en del steder, er utplanting som ikke krever tillatelse av norsk gran andre steder. Hva har hun da tenkt å gjøre for å hindre at dette utgjør en trussel for det biologiske mangfoldet der? Statsråd Sundtoft. Nei, president, det riktig at når vi ikke endrer loven, så har vi ikke loven med oss for å si at dette ikke, eller sånn at du kan ikke da sette ut det treslaget. Det bestemte Stortinget da de vedtok naturmangfoldloven i 2009, og da forholder vi oss til det som nå er vedtatt her, og må passe på at ikke det skjer, men vi kan ikke bruke loven til det. Holmås til tredje replikk. Men president, det gjerne ikke et svar på det jeg spør om, for det jeg spør om ikke... Altså, jeg skjønner det, at vi får ikke en lov som støtter oss opp i dette, og at statsråden ikke vil ta omkamp, men det jeg spør om hva la andre ting mener statsråden det viktig å gjøre for å hindre at utplantingen av norsk gran en trussel mot det biologiske mangfoldet der det plasseres ut, når det ikke en stedspesifikk art? Altså når han ikke hører hjemme på stedet. President, når vi ikke har lov på dette her, så er det viktig da å bruke Miljødirektoratet og fylkesmennene og informere om de treslagene det er fornuftig å plante ut. Og kanskje der det har vært mest oppmerksomhet er jo da sitkagran, og det blir ikke noe endring i forhold til dette som vedtas om loven nå. Da er neste og siste replikant representanten Ola Elvestuen. Ja. President, det blir jo da i forlengelsen av Heikki Holmås sitt spørsmål, om det da er flere positive virkemidler som kan tas i bruk, særlig da med, for å sørge for at man ivaretar kulturlandskap, man ivaretar landskap i vernede områder, at du har en større kunnskap der dette truer, der dette går utover da, trua arter, sånn at du der kan komme inn med virkemidler tidligere. Er dette ting som da ministeren vil se på. Statsråd Sundtoft. President, det er jo nettopp da viktig liksom der en bruker positive virkemidler, at en bruker de på de treslagene da, som ikke er til skadelig for norsk natur.